Ok, da kan jeg ønske velkommen til del 4 av 4 deler om Handykalender. I dag så skal vi snakke om hvordan man tilpasser Handykalenderen, altså kan gjøre endringer på hvordan kalenderen ser ut, hvordan man kan bruke ulike måter å legge inn aktiviteter på, og så videre. Våre brukere i Handykalenderen er fra yngre til voksne og eldre. Og ulike typer behov av støtte i hverdagen. Og derav så er det også muligheter for å stille inn og gjøre tilpasninger sånn at kalenderen skal fungere mest mulig optimalt for den som bruker kalenderen. Vi vil gå gjennom et tilpasningsdokument og da gjennomgå de kanskje mest viktigste tilpasningene i Handykalender. Men jeg har også sendt dette ut til alle dere som deltar på webinaret. Samt at jeg også skal vise hvor det ligger tilgjengelig på nettsidene våre, sånn at man kan hente opp dette ved en senere anledning, eller tipse andre som, om dette verktøyet. Da. Jeg, som tidligere sagt, så er det litt vanskelig for oss å speile, eller vi speiler i iOS-enheten, altså iPaden eller iPhone. På nettleseren, så jeg skal først vise hvordan man går inn i selve Handykalenderen i menyen for å finne dette innstillingsmodus, hvor vi skal gjøre de endringene som skal anvendes. Så da kommer jeg til å vri kameraet mitt nå mot den iPaden som står her. På den måten der. Og dette er jo frontskjermen på Handykalenderen, hvor du har dagsvisningen. Og som vi tidligere har nevnt, så er det jo dette med at man går inn da på menyvalget, som er da i her nede på appen. Og da kommer man jo inn i det som vi kaller kalendermenyen, hvor man også legger inn en aktivitet, men som vi ser nederst i vinduet, eller i sidevinduet her nå, så har vi en fane som heter innstillinger. Og det er der man går inn for å gjøre alle endringer på Handykalender. Om jeg trykker videre her nå, så kom vi inn på innstillingsmodusen, og da ser dere at det er en rekke muligheter for å gjøre endringer på hvordan kalenderen skal se ut. Du har kalendervindu, altså det handler om selve kalenderen utseende. Skal det være tidssøyle, eller skal det være en listevisning? Hvor mye informasjon skal det være tilgjengelig i kalendervinduet? Skal man ha mulighet for å gjøre endringer direkte i vinduet, eller skal man fjerne ikoner sånn at ikke brukeren kan gjøre endringer, og så videre. Dette skal vi gå gjennom etterpå. Aktivitetsvinduet handler om selve vindu hvor du er inne i aktiviteten, altså når en aktivitet kommer, si at vi eksempelvis skal på svømming klokken 10.00, så vil vindu svømming klokken 10.00 blåses opp i full skjerm, og så handler det om hvor mye informasjon som skal være tilgjengelig i selve aktivitetsvinduet. Fane nummer 3 her som heter legg inn aktivitet. Det er jo en fane som handler om å tilpasse hvordan man legger inn aktiviteten på selve enheten, altså på enten iPhone eller iPaden.
Endre vindu, det vil jo være hvis man skal endre en aktivitet. Infomenyen jo det vi gjennomgikk I webinar nummer 2, som handlet om å legge til en tilleggsinformasjon i selve aktiviteten, altså eksempelvis sjekkliste eller notat, og hva som man skal ha mulighet for å legge inn der. Ellers så det disse andre sidene, tidsvisningen, hvilke type, skal det være en analog eller digital klokke. Selve klokken kan man gjøre innstillinger på. Månedsvisning, ukesvisning kan man gjøre innstillinger på, og så det I forhold til dette med timer og standardaktiviteter. Så det på en måte innstillingsmodus på selve enheten. Altså inn I kalendermenyen her nede. Og så har du innstillingsmodus her. Ja. Så. Ja. Og denne guiden da, med en oversikt over de viktigste tilpassningene av innstillingene for handikalender. Den bruker også jeg selv masse når jeg ute og har opplæring eller tilpasninger sammen med brukere og terapeuter og andre. Og dette en power eller en guide på 25 sider. Og en veldig fin guide å gjennomgå trinn for trinn, sånn at man kan sette opp kalenderen på en best mulig måte. Selve oppsettet på denne guiden, det jo at du har noen stillinger, altså noen sånn som her, I forhold til hvordan varsel skal være på handikalender. Skal den vises ved hjelp av bannere, sånn som man ser lengst til venstre, altså at man inne I en nettleser eller I et annet type program på iPaden eller iPhone sin. Så vil man få da en varsel om en aktivitet helt I overkant, dersom dere har, ser der en rød sirkel rundt. Den forhåndsinnstilt, så hvis man ikke gjør noen endringer I handikalenderen, så det den visningen til venstre. Den midterste visningen, det at du får da en beskjed midt I skjermen, at det en aktivitet. Her for eksempel at du skal pakke vesken. Og her kan du da velge valget å åpne og komme da rett inn I selve aktiviteten. Og så ser dere også innstillingene her til høyre. Det selve alarmvinduet hvis man inne I handikalenderen. Det mange som anvender denne kalenderen, som inne I andre typer programmer eller gjør andre ting på iPaden eller iPhone sin. Og da vil det være hensiktsmessig. Men vi anbefaler denne midterste løsningen. Og det varslet som kommer opp som vil være synlig for den som anvender kalenderen. Og som dere ser nederst I sliden min nå, så står det en oppskrift. Som heter at hvis man skal velge denne innstillingsfanen I forhold til varsel, så går man inn på innstillinger, varslingssenter og handikalender. Så sånn hele dokumentet satt opp, at man har en litt enklere måte med bilder også, som kan gjøre det veldig tydelig hvis man eksempelvis skal sette opp denne kalenderen sammen med brukeren, I stedet for da å ha en stor brukermanual som også følger med handikalenderen når den leveres ut, men også denne
tilpassningsguiden følger også med, eller du kan hente den opp på nettsiden. Så det var altså innstilling rundt varsel, altså når du får en varsling om en aktivitet eller en påminnelse om aktivitet. Neste slide. Da har jeg hoppet over for dere som nå følger det dokumentet jeg har sendt ut, så jeg har hoppet over side 3, men hopper til side 4. Jeg tenker de sidene vi ikke gjennomgår i dag, det kan man gå inn og se litt på selv. Side 4 handler om talesyntesen. Altså skal man ha talesyntese i handikalenderen. Og talesyntesen kan man fjerne. Når vi ser på de bildene som er til høyre der av selve handikalenderen, så ser dere jo den ikonene med en person og en snakkeboble. Og for de som ikke trenger talesyntese, altså en auditiv veiledning i selve kalenderen, så kan den fjernes. Det gjøres inne på innstillingene som heter nederst til venstre der, heter innstillinger, talesyntese, vis talestøtteknapp. Talestøtteknappen fungerer jo sånn at man trykker på selve knappen, som da blir grønn, og så kan man trykke hvor som helst i kalenderen, enten i menyene eller i kalendervinduet, og da få opplest det som man trykker på og vil ha lest opp. Men det gjøres altså inne på den innstillingsfanen under innstillinger som heter talesyntese og vis talestøtteknapp. Dette er kanskje den innstillingsfanen som vi ofte er det mest gjennomgående innstillingene som gjøres i handikalender. Det handler om kalendervindu. Skal du ha type visning som er liste eller tidssøyle? Listevisning, som dere ser, dette har vi jo gjennomgått litt i første webinar om, men fint med en repetisjon. Listevisning handler om at du kun får aktivitetene ramset opp uten en tidssøyle, men hvilke type eller hvem av hvilke aktiviteter man har i løpet av en dag. Mens tidssøyle, da legges aktiviteten inn ut fra tidssøylen og når man er på døgnet. Dette handler om hvilke type støtte brukeren trenger i selve kalenderen. Ja. Og som dere ser også, så legger man inn her hva som vises når man faktisk også starter opp kalenderen. Trykker jeg på ikonet mitt handikalender i iPhone eller iPaden, så vil den visningen man her aktiverer, altså liste, tidssøyle, ukesvisning eller månedsvisning, være en hovedvisning. Så hver gang man, når man har valgt dette her, så vil det være det vinduet som møter den som bruker handikalender. Ukesvisning og månedsvisning er min erfaring er det at det sjeldent brukes som en hovedvisning. Det er dagsvisningen som er ofte det som det er mest behov av, og det som skjer, hva er det som skjer i løpet av dagen i dag. Det er altså mulighet også å lage eller legge til ukesvisning eller månedsvisning som en hovedvisning. Altså det er vinduet som åpnes når man aktiverer handikalender. Men der har man altså valgt at man går inn på innstillinger og det som heter kalendervindu. Så gjør man med valg i forhold til om man skal ha en listevisning eller tidssøyle i
først og fremst, men man kan også, hvis man har noen som ønsker å ha ukesvisning som en hovedvisning og komme rett inn i uke, ha mulighet til det. Neste vindu, kalendervindu. Det handler om når du står i kalenderen, skal man da ha mulighet til å bla bakover til aktiviteter som har vært samme dag, altså i overkant av vinduet der. Det kan man velge om man har mulighet til eller ikke. Dette handler jo om når man står i kalendervinduet, at for mange så er det mest hensiktsmessig med minst mulig forstyrrende elementer i kalendervisningen. Og da kan man jo fjerne knapper som gjør at det blir eksempelvis flere valgmuligheter, eller at det selve kalenderutseende kan virke rotete med for mange muligheter. Så den øverste er altså om man kan bla seg oppover på aktiviteter samme dag som har passert. Samme er det med den visningene, altså de mulighetene som er nederst til venstre og høyre i kalenderen. Der er det sånn at man kan velge om man kan bla både bakover og fremover. Og man, som dere ser også, at man kan velge i forhold til dette med å bla fremover, at man kan velge at man har mulighet til å bla maks 6 dager. Men uansett i handekalender, så vil man ha en timeout-funksjon. Og det vil jo si at hvis jeg velger at jeg kan for eksempel bla meg maks 6 dager fremover, og så ringer telefonen, eller jeg får et annet fokus enn kalenderen, så vil den hoppe tilbake til dagens dato etter en viss timeout. Det kan man gjøre også i innstillinger. Det er greit å vite sånn at man ikke blar seg frem til eksempelvis i morgen, hvis jeg skulle se hva jeg har i min kalender i morgen. Og så blir den ikke stående der, man vil alltid bli guidet tilbake til dagens dato etter en viss timeout-funksjon, sånn at man kan være sikker på at hver gang man går inn i kalenderen, at det er dagens dato man ser på. Men altså dette med å bla i kalendervinduet, det gjør man da inn, som dere ser nederst til venstre, i innstillinger, og det som heter kalendervinduet. Da har vi hoppet over den side 7 for dere som følger nå dokumentet, og går til side 8, som heter aktivitetsvindu. Det får vi en del spørsmål om, for når selve aktiviteten pågår, eller at du skal trykke på en aktivitet for å blåse den opp i full skjerm, så kan man da velge å ta vekk disse ikonene som er i bånd. Det kan være dette at man kan slette en aktivitet, eller at man kan endre en aktivitet, som vi ser pilene på der. Så hvis man er redd for at enkelte kan fjerne aktiviteter og gjøre endringer, så kan man jo stille inn denne type muligheter for å fjerne disse ikonene. Eksempelvis hvis kalenderen skal kun tilpasses via MyAbilia, så kan det hende at det er litt aktuelt å ha disse tilgjengelig, og da kan man fjerne det. Så har du også mulighet til å velge dette, jeg kaller det
memo timer funktion på vänster sida av kalendern du har som visar nedtelling på själva aktiviteten. Så där väljer man alltså ha den tidssöjlen. Många syns att det kan vara hensiktsmässigt för att se hur länge en aktivitet varer, hur länge är det igen av en aktivitet och så vidare. Man har också möjligheten till att ha I tillägg en digital visning av hur lång tid det är igen nedanför tidssöjlen I själva aktiviteten. Alltså. Då går man in på inställningar och aktivitetsvinst. Då hoppar vi till sida 10 i guiden. Och det är två måter att lägga in en aktivitet på via I själva handelkalendern. Man kan lägga in som vi ser först så är detta att man kan lägga in aktiviteter på starttid som har passerat. Här kan man också välja nej och det vill ju då si att man kan undgå att lägga aktiviteter som har passerat eller tid som har passerat för att säkra att alla aktiviteter man lägger in I framtid. Som man ser också så kan man lägga in aktiviteter enten via ändrevindu eller sekvens. Ändrevindu är det vi ser I bom till vänster. Det vill säga si att du får alla valgen på själva enheten på en sida. Min erfaring är att hvis man har stöttepersoner eller andra runt brukarna så kan ändrevindu vara det mest hensiktsmässiga. Det är det som ligner mest vanliga inställningar eller vanliga ändringar på mobiltelefoner. Men hvis man har någon som tränger ett mer trinvis eller stegvis måte att lägga in aktiviteter på, så kan man lägga in via ett vindu som heter sekvens. Och då blir man vägledet steg till steg. Alltså först namnger man aktiviteten, trycker nästa. Så kommer man till bilder, så trycker man nästa, och så kommer man till att lägga in tilläggsinformation. Så man blir guidet genom aktiviteten. Det gör man inne på väg I inställningar och lägga in aktivitet. Och som vi ser på nästa vindu, detta är ändra vindu, så kan man också välja vilka typer funktioner som ska visas. Alltså kanske någon har typaktiviteter att man inte önskar att man ska välja det så trycker man nej på den översta valget där. Eller att man har detta som kallas standardaktiviteter att det inte är aktuellt och blir egentligen rotet I vindet och då kan man fjärna det ikonet. Och samma är det med Hvis man ska lägga in aktiviteten via sekvens så kan man välja vad som är aktuellt. Det är inte alltid lika aktuellt kanske att man ska lägga till en extra information I infomenyn eller att man ska lägga påminnelse I förkant av aktiviteten eller att det är någon som aldrig har sluttid. Och då kan man förenkla sekvensen, alltså stegen I att lägga in aktiviteterna. Och sekvens är ju ofta när användes ofta när brukarna eller de som använder kalendern ska lägga in aktiviteten själv på cellen. Men samma inställning här in på inställningsmodus, det som heter lägg in aktivitet. Sida 13 handlar om tillbaka till detta ändrevindu, alltså att måten att lägga in aktiviteten på. Och här kan man exempelvis ändra vilka funktioner också på lika måten med sekvens på vad som ska vara tillgängligt på detta ändrevindu.
side 14 i guiden. Det handler om å koble funksjonen til aktivitet, og det har vi en del spørsmål rundt. Og så skal man legge en tilleggsinformasjon under informasjon, altså i fanen i selve aktiviteten. Så velger man hva man skal ha tilgjengelig her. Og da ser dere at man har mulighet for å krysse ut det som ikke er aktuelt. Kanskje man har noen som kun anvender sjekklister, og notat, talemelding, timer, bilde og så videre er ikke aktuelt. Eller at man plutselig kommer inn i kalenderen, så ser man at ok, jeg finner ikke muligheten for å legge til sjekkliste under informasjon, altså i fanen. Da går man da inn på det som heter innstillinger og infomenyen som dere ser nederst til venstre. Og så har du dette med funksjoner i kalendermenyen. Det handler om en del innstillinger i selve den menyen som jeg viste dere helt i starten av dette webinaret, hvor man går inn da på innstillingsfanen. Og da velger man de funksjonene i kalendermenyen her, som skal være tilgjengelig for brukeren på selve iPaden eller iPhone. Da går man inn på det som heter innstillinger og kalendermenyen. Vi hopper over side 16 og går til 17. Vi får også en del henvendelser på dette med klokken. Skal det være analog eller digital klokke i visningen? Og da kan man velge det her under innstillinger og klokke. Altså enten om man skal ha analog, digital eller både analog og digital. Kvitter aktiviteter. Dette er jo selve for å bekrefte seg selv eller andre at aktiviteten er utført. Så kan man også få muligheten til det i innstillinger, om dette skal være aktuelt for brukerne å ha tilgjengelig. Så det gjøres altså under innstillinger og standardaktiviteter. Så det vil si at denne er tilgjengelig, og det er mange som kan ha eksempelvis hvis man skal ta medisiner eller andre ting, at det kan være aktuelt å kunne kvittere. Både med tanke på en støtte i selve aktiviteten, at man har utført aktiviteten, men man vil jo også se i kalenderen etterpå, hvis man ikke velger å slette aktiviteten etter at den er endt, at den er huka for grønt. Så det gjøres under den som heter innstillinger og standardaktivitet. Alarm og alarmlyd. Her kan man velge hvor lenge alarmen skal lyde. Altså, skal du ha en kort alarm, eller skal du ha en litt lengre? Så det er 10 sekunder, 20 sekunder eller 30 sekunder. Som vi snakket om i stad, så er det i innstillingsfallen her hvis man legger til en kvitteringsfunksjon, så vil jo alarmen fortsette å gi alarm helt til han har kvittert. Men det kan jo være hensiktsmessig å stille inn hvor lenge en aktivitet skal ha alarm. Og det gjøres under innstillinger og alarmlyd. Til slutt så heter det dette å kodebeskytte innstillinger. Nå er det på side 24, helt på slutten av dokumentet. Og under innstillinger og handykalender så kan man da kodebeskytte alle innstillinger, sånn at disse ikke kan endres på av brukerne uten å slå inn en kode. Så det kan gjøres for å forhindre at man eksempelvis
sletter ting eller gjør endringer I selve innstillingene som kan være en risiko. Ok, jeg bruker dette, denne guiden som en Så det var jo trinnene her I den 25 siders lange Ja, jeg bruker den masse selv, den guiden, både med tanke på hvordan man skal innstille selve kalenderen, men også hvilke muligheter som I Handy kalender. Altså, den kalenderen også en kalender som tilpasses brukeren på en veldig god måte, som gjør at man vil oppnå den støtten, eller så god støtte som mulig I hverdagen. Det var siste webinar I Handy-kalender-serien. Vi har jo kalt den Handy-kalender for iOS, men den kommer også nå som en app for Android, altså hvis man har en Samsung-telefon eller andre telefoner som Android-støtte. Så vil man også kunne laste ned nå snart fra 1. mars kalenderen på en Android-enhet. Så denne appen tilgjengelig både på Android og iOS. Jeg håper de som har vært med synes det har vært hensiktsmessig. Jeg skal helt til slutt også si at under dette dokumentet vi gjennomgikk nå, det ligger tilgjengelig på hjemmesidene våre under Handy-kalendersiden. Og helt nederst på produktinformasjonssiden på hjemmeside så ligger det en dokumentsamling hvor man kan hente opp det som heter å bruke tilpasset Handy-kalender. Og det ligger på vår hjemmeside på alle produkter hvor man har tilgjengelighet på type guider og annen informasjon. Da takker jeg for I dag og ønsker alle en fortsatt fin uke. Så mulig vi ses.